Jeg har vært hjemme hos Funkygine sine brødre, de nye stjernene Emil og Silas, og det jeg kan si er at de gutta her, de er ikke snøve. Velkommen til The Massa Crib. Det er her alt skjer, og alt ikke skjer. Ikke så mye lekse, men masse drikking igjen. Jeg kan vise dere rommet mitt først, siden det er det beste rommet i hele huset. Det går for kallet navnet The Jungle. Det som skjer i The Jungle, det blir i The Jungle. Det er også klamydia stammer fra. Masse plante, afrikanske maske, bambusmateriale eller hva det er for noe. De blir med videre på et litt mer classy room. Det er ikke så mye som er på rommet mitt, det er ikke helt ferdig. Det er det søsteren vår som har fikset på rommet. Nei, det. Jeg tror det jeg hadde klart litt alene. Så la oss se først. Oi, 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 oi. Litt sånn ekle ting der, ja. Jeg viser deg. Jeg trenger ikke å gå oppi der. Hva det er? Det er ingenting. Kjell kaos og kjell katt. Men jeg hater å ligge i sølet mitt etter jeg har kommet. Derfor enklere å bruke en kondom. Ekkelt. Jeg brukte kondomer ned i bosset, uten å legge pose ned i bosset. Så det ligger alltid en klistret kondomer nederst i bosskassa. Det var en fyr der. Og det der, det har vært mye penger enn sæden her. Hva er det? Stort bad, stor dusj. Mulig å ta forskjellige stillinger enn dusjen. Med personer, uten personer. Sånn, der sitter vi og driter. Ganske hardt her. Dette er vår hylle. Ja, vi deler alt. Nei, vi deler ikke det. Vi deler tannbørsten. Greit, dette er stua. Her sitter vi egentlig for det meste av dagen. Det er en platespiller. Platespiller, ja. Vi hører veldig mye på musikk. Vi blir tvingt til å høre på musikk. Så det er kjøkkenet. Det her for det meste er stor og lager mat. Er det ikke til familien. Stort og fint kjøkken. Svære vinduer. Masse sunn mat. Jeg drikker litt frokost og venter litt. Nei, det var det.